Du store min, så mye tid jeg fikk. Etter at covid-19 kom og ikke bare gikk. Hele mitt liv jeg forberedt meg på dette liksom har. Isolasjonsmester jeg er, men var jeg klar? Å holde meg oppdatert, ja der er jeg god. Dagblad, VG, Facebook, NRK og MSN.no. Først, helt i starten, jeg ble både letta og glad. For å game med god samvittighet jeg kunne ha. Og min kamp om døgnrytme jeg ikke lenger gadd å kjempe. Stå opp natt eller dag, jeg ikke lenger se noen ulempe. Men nå er han lei, og det kan vi alle se. Fullstendig kaos opp i mente, men også litt ned. Helvetes korona! Dreie sider! Klikk! Klikk! I mine øyne er du en svært ubrukelig pikk. Så med dette lille dikt, jeg bare vil si... Fy! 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 Fy!